Vi er brødrene Bård og Vegard Ylvisåker, og vi har alltid likt å lage musikk og underholde i Norge. Selv om vi aldri har hatt noen popkarriere, så har drømmen alltid vært der, å slå igjennom i utlandet. Så sommeren 2012 bestemte vi oss for å satse alt på å få en internasjonal karriere. Å slå igjennom i USA eller England føltes for vanskelig, så vi dro til et land der vi trodde det skulle bli mye enklere. Vi dro til Kirgisistan. Kirgisistan ligger midt i Sentral-Asia, mellom Kasakhstan, Usbekistan og Kina. Det er et vakkert land med lange tradisjoner innen hestesport, hattemakeri, bryting og nepeproduksjon. Og det er her vi skal bli popstjerner. Vi skal bli big in Kirgisistan. Nå kjører vi rundt nede i downtown Bishkek, og trafikkreglene her er ganske sånn liberale, ikke? Jo. Sånn lysene er ganske veiledende. Er det sånn, de har veldig brede gater, men ikke brede nok til to felt, men de liksom bytter litt på. Så nå er det to felt på den siden, og nå er det to felt på den siden. Og så er det sånn, når du leier bil her, så leier du ikke bare bil, men du leier bil med eier, fordi at de må være med i tilfelle vi stoppet av politiet. For å bli popstjerner i Kirgisistan trenger vi profesjonell hjelp. Vi har skaffet oss en manager, Ilya Lukash. Hey guys, my name is Ilya Lukash. I'm living in Bishkek, but born in the south of Kyrgyzstan. Okay. Okay. Welcome here. This is the gunman again. Yeah, legendary gun. You can have a it's positive not, here. Not real. It's not real. Right? Is it real? Not of course. Not of maybe, course. Maybe just. Positive here. Here's the place where I was. It was Berlin, there, Washington, and others. Did you go these places? Yeah, yeah. All of these places? Yes. You know, Ilya, this room is like in Norway, old women. They have the... yeah, it looks like an old woman with this yeah. Nips. This my Nipski. Grandmother, she had like this. Etter at Ilya hadde vist frem bestemors hjemmet sitt, tok han oss med for å møte en musikkprodusent. Da, Maja, slushe, открой свой Twitter, пожалуйста, и posti туда все фотки подряд, и пиши, потому что мне уже несколько человек писали. Это же часть работы. Ну, Twitter, во-первых, открой. Just open your Twitter account and post a photo there. And write all what you see. All what we do. Because a lot of people interesting of Elvis. Vegard. Alexander. Okay. Hello. Hello. Bård. Nice to meet you. Dette er Alexander Belov, også kalt Sasha Big Boss. Han er en av Kirgisistans største musikk- og videoprodusenter, og er mannen bak flere kirgisiske popsuksesser, som rappartisten Dixon og Maskat Kelly Beck. Vi håper at Sasha kan hjelpe oss med å bli big in Kirgisistan. Видел с вами гитару? I see guitar with you. Вы её не просто так привезли сегодня? Yeah, we have brought a guitar. He wants to hear you. Yeah. Hear us. Hear us. Now, here? Yeah. Okay. I got it. De tror at vi musikere og kan spille, har sikkert et kjempebra repertoire. Ja. Vi har jo ikke en pøkk. Nei, det har vi ikke. Vi kan si at det er en sang vi holder på å lage nå, så tar vi en som er kjent. Ok. Ta en Bernhoft-låt eller noe. Ok. Ja, det kan vi gjøre. Går ikke det, Greta? Jo. Vi får spille det, da. This is one of our latest songs. It's called Choices. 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 It's always what you make it, but then you and I are the same. It's all about equality. I'm sure you heard of the term somewhere. And no less, you've made your own reality. No need to con in me. No, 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 no. Why don't you shout out my name? Why don't you look me in the eyes no more? I just
to do. You make my choices, you make my choices, you make my choices, you make a choices. Sugar boom. Yeah, I think it's really process. Interesting. It's cool. Big Boss Sasha say it's cool. What is the easiest way to become a star in Kyrgyzstan? Is it with Western music or is it with the Kyrgyzstan music? Чтобы такого стиля музыки попробовать здесь вас сделать популярным. For example, if you have 1 or 2 years, we can do your star from you with this song. But we have really short time and we must try to find some special. Big Boss Sasha sier at han vil hjelpe oss, men siden det vil ta alt for lang tid å slå igjennom med vestlig musikk, så må vi satse på en litt mer tradisjonell kirgisisk stil. У нас новая дорога, у нас свой путь, у нас великая история, и мы её. Så vi setter oss i en koselig bakgate i Bishkek for å prøve å lage en kirgisisk monsterhit. Harski, harski. Men du burde jo synge det, for du har jo litt sånn asman-stemme. Syng litt kirgisisk for oss da. Hazır kürjün kanim inken. Hazır gripe şurken. Det kan hende at du må dra denne vokalen i land alene. Ja, det er greit. Jeg har ikke den samme svungen. Harskriske hyrkekuller. Jeg høres liksom norsk ut uansett. Du høres jo ut som du er født med en kebab opp i ræven. Syng en gang til. Hazır kürjün kanim inken. Hazi hazi ki ha han uzi hizma hazi ki arski is oska ha harski hiska horska haska. Nå er vi på vei til et studio. Nå skal vi møte han som er liksom komponisten eller arrangøren. Tror jeg han skal ja, vi skal gå videre med sangen da. Jobbe med sangen. Og vi skal også få noen musikere på besøk, tror jeg. Ok, musikk. Musikkstudio. Musikkstudio. Det her, vet du. Maksimum. Dagen etter får vi hjelp av noen lokale musikere til å finpusse låten vår. Og mens de jobber med den, tar Ilja oss med på en sightseeing i en gammel kirgisisk landsby. But this place named Supara? Supara? That's Supara. This is Supara? Yeah. It's like USB. Yeah? USB? It's like this USB. Site use. Yeah, wait a moment. This site use for bread, for take a bread. They take a bread here. Yeah. And then they finish it, they recover it and sitting here. That's all. So they make a bread and they turn around and they sit on it. Yeah, of course. Of course. They named Supara. This is a fantastic tour. Yeah. You're a very good guide. Ah, thank you. But my English not so good. No, your English is perfect. As I say, crazible. What? Crazible. They say that it's a dragon, but I think he more looks like a fish. But strange fish. Maybe from Chernobyl. Or from Fukushima. Fukushima King's ship. You see, it's a fish. It's fish? Yeah, Farel, named Farel. Farel? Farel. But after yesterday rain, I afraid that all these Farel are dying. Why? Today. Why? You see, they don't see anything. What they see? Etter munnharpekonserten drar vi tilbake til studio for å høre på vår kommende hit. It's written, it's nice. I like it. It's nice. You like it? Yes. Yes? Yes. Produsenten Sasha har godkjent låten, men tekst og vokal gjenstår fortsatt. Dette haster, siden vi plutselig får vite at vi skal på frokost-TV. We have an interview tonight? Tomorrow. Tomorrow? Yes. With a very famous TV host. TV host. It will be in Kyrgyz and in Russian. Oh, we're playing the song? Yeah. On TV? Yes, you're playing the song. Live? Yes. We don't know it yet. It's okay. It's okay. Yeah. Tomorrow. We're gonna. Okay. How's the lyrics in what language? The lyrics should be in Russian. So. In Russian. Yes. What we have.
Ok, skatt, vi skal tydeligvis spille denne sangen nå på live TV i morgen tidlig. Vi aner ikke, vi kan jo ikke teksten enda. Nett som jeg hadde trodd det. Men du, herregud, det viktigste er at det skjer ting. Ja, ja, ja. Siden vi har ekstremt dårlig tid, fikk vi manager Ilja til å hjelpe oss å skrive teksten. Kanskje ikke verdens beste idé. Hva kan denne sangen være om, i din opinion? Hva er din første impression av Kyrgyzstan når du kom her? Beautiful nature. Ja. No, just an airport. But you just go out from plane and then... Okay, is this song going to be about the first impression about the airport? No, I tried to find a start pot in the top of the earth. We came on the top of the earth. The earth. And then. What is the earth? It's the earth. Earth. And earth. Okay, the earth. Just, okay. What is the earth? The top of the earth. Yeah. Maybe you begin to see some parts of bodies, people in Bishkek streets. Some part of bodies? Yeah. Bodies? Yeah. Parts of the body, like breasts? Yeah. You were looking for breasts in Bishkek? No. Mange forslag senere har vi endelig en engelsk tekst vi liker. Neste steg er å oversette teksten til russisk. Gori oživajut. Helvete. Just for I'm in Russian language. Altså, det som gjør det komplisert er jo at han skal oversette fra engelsk til russisk. Yeah, of course, your text more good, but we must understand Russian. Men det må jo stavelsene må jo passe, sant? Det... Can you try to sing it? Закат горе живает солнце, улыбка природы, or what? Улыбка. Улыбка. It's eagles in the sky are flown and never change a bad weather. Just for written. I og med at vi ikke kan et eneste ord russisk, må kirgiserne hjelpe oss med uttalen. Красота. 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 Dette er... krevende. Mm. Tiden er inne for å spille inn vokalen på monsterhitten. Det er så mange ting som kan være feil. Jeg føler at alle er det. Девочка. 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 Jævlig følelse å stå der inne, fordi at de sier sånn, man sier, девочка, ну, девочка. Og så bare, ja, девочка, ну, девочка. Девочка. Ja, девочка, ну, девочка. Девочка. Ну, девочка. Det er bare, du hører ikke fortsatt. Djevusk. Janin, djevuska maya, aika choppa aliyah. Are you, is it hurting? You're like doing this now? No, he's doing feeling, passion. Sexy passion. Aika sha, oskara sha sha. Oh, that's passion, okay. Рассвет, горе красота, солнце улыбается, орли в небеса, джалу пробасеча. Ikke det enkleste vi har gjort dette her. Kyrgyzstan! Om kun få timer skal vi fremføre sangen vår live for 3 millioner TV-seere. Det er bare ett lite problem. Vi har på ingen måte lært oss sangen enda. Nei, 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 nei. Canim, canim, ay, bir yedürdük bir de live dolrek i pale i kamne i bazara oşkava. Fy faen, altså. Det henger jo faen ikke på greip. Hæ? Jeg skjønner ingenting av det jeg synger. Jeg må ha lapp, men vi har ikke skrevet noe sånn en lapp, så det er bare sånn 4 forskjellige, så må du hoppe frem og tilbake. Men det klarer vi. Vi klarer å lage en lapp.
Skal vi klare å lage en lapp? Det kan vi bruke noen minutter på nå, og lage en lapp sammen. Jeg har lyst til å sove. Ja, men det er jo ikke det. Du blir ikke Big in Bishkek av å sove. Faen. Jeg har lyst til å gå hjem. Du har angret så jævlig på hele... Nå angrer jeg på hele prosjektet. Det gør i tidlig om morgenen i Kirgisistan, og vi skal på kirgisisk frokost-TV og fremføre sangen vår Janim. Vi har øvd i hele natt, og nesten ikke sovet. Vi har sendt backingmusikken på mail til TV-stasjonen, men å sende mail i Kirgisistan er visst ikke så enkelt. Ja, sendt en e-mail. Vi har closed downloads. You have closed downloads? Yeah. Ja. Ok, studioet skulle sende... Vi fikk beskjed om å sende liksom, musikken på mail, da. Men de har closed downloads. Her. Da har vi ikke det bak greia, da. Da må vi spille det akustisk. Ok, vi kan prøve her. Jeg har bare sjekket. Nothing. Hvilken mail? På din mail? Nei, du har ikke noen... You didn't get anything on your mail. I don't know. Hi. Hi. This is Aydura. Okay. Can I play with you? You can. Kamunos. Dette er altså Adora. Hun skal spille instrumentet kamuz på låten vår. Og siden hun heller ikke har fått låten på mail, vet hun ikke hva hun skal spille. I Kirgisistan spilles frokost-TV inn både på russisk og kirgisisk. Først ut er den russiske sendingen. Ok, men hvor lang tid skal vi gå på? Like 2 minutter eller noe? 2-3 minutter. Ok. Siden vi fortsatt har en closed downloads-situasjon, har vi ingen backing-musikk. Hvor skal vi være med? Er du... Sure. Vaka. Vaka. Det er litt drama nå, for kommusen har satt seg fast i hylsen, eller i denne, i trasket. Kun sekunder før sendingen starter, får de endelig ut kamuzen. Good morning. Good morning. Это на норвежском, да? Good morning, guys. First of all, it's nice to see you here in Kyrgyzstan. Welcome. Thank you so much. Мы рады вас видеть. Приветствую в Кыргызстане. What about your plans? Going to try to be as popular as possible. So we're going around and trying to play at places and get concerts and maybe meet people. And you can tell if we get screaming fans, they can come to Holiday Hotel. Yeah, mm-hmm. screaming girls like. Oh! Ой, то они ждут их возле отеля Holiday. Будем надеяться. Кричащими. Can you sing a song on the Norway language? Yeah. Norway language. Norway language. Okay. Of course. Yeah. Let's do it. Siden vi ennå ikke har fått backingmusikken vår, spiller vi heller en norsk sang som vi håper vil fenge. Okay. Let's go. Det finnes mange bursdagssanger som er veldig fin. Men jeg vil at du skal få en som er bare din. Så hurra for deg i dag. Hurra, hurra for deg i dag. Og ha lampetuss av bursdag. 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 Lampetuss. Oh my god, very good.
Мы спели на норвежском, друзья. Я полагаю, что вы тоже лапы ты собой что? Надо запомнить, да. Вы нормально? Вы нормально? Это со ин фабанна каус. Vi er ferdig med vår første livesending med russiske programledere. Nå er det klart for sending nummer to, og denne gangen med kirgisiske programledere. Downloads har endelig åpnet, og TV-stasjonen har fått backingmusikken. Vår kommende hit, Janim, skal for første gang fremføres foran 3 millioner seere. Er det starting clip? Starting music? Kyrgyzstan! Это посвящается всем, кто любил! Да! Рассвет в горах красота, солнце улыбается, орли в небеса, джало просыпается. Моя любимая ты, моя Джаним, с тобой я буду вечно и навсегда. Джаним, девушка моя, ай, качу по алия, так вечно буду я тебе. Джаним, Джаним, милая, Джаним, Джаним, ай, буги, жирды, бирда, дай, дуэ и мале. Kyrgyzstan ladies, let me hear you singing when you work that body. Hey, all you sexy boys, you really drive me up. Woo! I wanna clap your hands. Hey, all Kyrgyzstan ladies, let me hear you singing when you work that body. Hey, all you sexy boys, let's party tonight. Party tonight. Janim, Janim, come on, yeah. I got your part, Alia. Janim, Janim, I will get your look. He's saying that he promises your song will be a hit. Гарантирую. In a week. In a week. So гарантирую. Yes. Bilde av guttene på TV i Kyrgyzstan. Med logo. Med logo. ID oppi hjørnet. Nei, ikke det fett? Nå er vi der. Vi er der nå. Her har vi gått på vei. På TV-stasjonen tipser de oss om en radiokanal som er Kyrgyzstans svar på P3. Hvis vi får sangen vår spilt der, er det mye større sjanse for at den kan bli en hit. Hallo. Dasvodj. Nice to meet you. You speak English? Some. It's good. Very good. We have a song. We want to make it big hit. Can you listen to it and... Yeah, of course. Maybe you can... Play it. Кыргызстан! Это посвящается всем, кто любил. Jeg begynner å like den sangen ordentlig godt. Så vil jeg kan be den. Congratulations, this song is a very good song. Positive, yeah, dance. Oh, but, thank you. But it's not our format. There's no chance you're going to play our song? I think no. Okay, that's an honest answer. Not even if you say it's like Norwegian guys and it's like charming that we... And you can hear that we are from Norway. No. Det var litt knusende dom, da. Skål i gleden. Det var litt nedtur. Først at vi var litt i siget. Ja, ja. Kanskje gi oss. Etter nedturen tar vi en spasertur med Ilja i byens største Tivoli-park. Han har en plan. This is like a Victory Park. Victory Park. Okay, we're gonna play here. Yeah, but I recommend it to you. Okay, why?
Because here are a lot of people, a lot of childs. And you take the childs? You must begin from childs. Okay, so you like Justin Bieber. The song is... the song is gonna be good for childs? Yeah, of course. Rahmat! Malji! Nå begynner det å løsne. Okay, this is a song that goes out to all of you Kyrgyzstan ladies. Rassvet går krasota, solnce ulibается, arliv nebesa, djalo prasipается. Iljas tips om å spille for Childs gir tydelige resultater. Etter hvert får vi et stort publikum. Rahmat, Kyrgyzstan! Rahmat! Thank you! They want to take a photo with you. Yes, you can come. Dette hadde jeg ikke sett for meg. Dette hadde jeg ikke sett for meg. Nå får dette virkelig begynne å løsne seg for oss, ja. Hey, you're another six handle now. One, two, three, four, five. I'm a manager. Det er en ny dag, og vi er på vei til videoinnspilling i den kirgisiske fjellheimen. Big Boss Sasha forteller oss om plottet i musikkvideoen. Han har virkelig spektakulære planer. Historien i videoen er som følger. Vi begynner i en bil. Vi begynner i en bil. Moderne stil. Alt er greit. Kommer til et skilt. Får ikke lov til å kjøre bil lenger. Finner noen hester. Kommer på en vakre dame med hester. I nasjonaldrakt. Vi tar hestene. Samtidig så får vi se en prinsesse som er blitt fanget av en rik, ond mann. Inni en hjort. Og som sitter med bilder av oss og lengter mot Ylvis. Og vi tar på mystisk vis. Har vi skiftet til krigerkostyme? Ja. Ladder prinsessen. Ta vekk med bad boyen. Så skal vi i tillegg klippe inn sånne bilder der vi står og synger og danser foran en sånn hjort. Backstreet Boys style. Jeg gleder meg som en unge. En kyrgyzisk monsterhit krever kyrgyzisk production value. Så aller først må det bygges en tradisjonell hjort. Vi står og øver litt på sangen mens vi blir stylet. Og Bård, de vil at Bård skal ha VG-hår, og det har han fått! Ser jeg lame ut? Nei. Feiler deg? Nei, men jeg har aldri sett deg sånn. Jeg ser dum ut på håret. Nei, du ser ikke dum ut, men du... Har du speil? Anne Daltorp? Ja, Mirorski? Zerkala. Zerkala? Da. Nei. Å, fytt i helvete. Kødder du med meg? Du ser ut som meg, bare... Ser ikke ut som en sånn hobbit. Jo. Ja, det gjør du. Frodo! Frodo! Ja, han er... Skottish! Han som var med i Lost. Ja. Men ser mye hyggeligere ut, ikke det? Nå er vi han mørk og han... You mean the badass. And? And det pleier å være. Og jeg er sånn, ja. Ja. Kanskje derfor jeg er hyggelig, og du er kjip? På grunn av krøllene mine? Ja, jeg føler meg ikke akkurat sånn når jeg har lyst til å tømme en minibar nå. Jeg har lyst til å rydde litt. Pippin! Pippin! We have to hurry to Mordor! Ok, let's go to Mordor then! By horse or by traveler? It's Ravenskaya, my bookski. Назад, назад! Вы нормально?
Вот если за... Hey, all Kyrgyz girls. Dette er så innforbannet kaos. Vi hadde bestilt 10 jenter og 10 gutter i nasjonaldrakta, men de ble i siste liten byttet ut med konen til Big Boss Sasha og vår manager, Ilja. Jeg så for meg liksom Justin Timberlake, sånn, masse gutter, masse fine damer, så sexy ladies. Nå har vi en sånn look. Hey, all Kyrgyz ladies, let me hear you sing when you move that body. Ilja, what are you gonna sing? I really don't know. Hey, God, hey, Kyrgyz lady, can you sing, can you hear my song and move your body? Hey, all Kyrgyz ladies, let me hear you sing when you work that body. Hey, all you sexy boys, you really turn me on when you clap your hands. Hey, all Kyrgyz ladies, let me hear you sing when you work that body. Hey, all you sexy boys, let's party tonight. Party tonight. Come on. Ilja prøver å skaffe oss spillejobber. Ringetonen hans er veldig norskvennlig. Madcons Freaky Like Me. Listen. Hallo? Han er Madcon som engler. Proiet vniz. Vi fortalte at vi hadde hilst på Madcon-guttene. Eller han trodde det var bare en fyr da, som het Madcon. Men vi sa at vi hadde hilst på han. Han holdt på å klikke. He's like a hymn of my life. Freaky Like Me. Madcon. Yeah. You want to say hello to, because they're watching. Hello, Madcon! I hope to see you somewhat. You have sometime. To say hello, Chava and Yusuf. Chava and Yusuf? Is yeah. it yeah. his name? Yeah, it's that's his name. Chava and that's Yusuf. That's so classical Norway name. Yeah. Endelig begynner ting å skje. Vi blir hørt inn for å spille et kirgisisk bryllup. Seremonien er allerede i gang, så vi må kaste oss rundt. Wedding! It's Ukrainian language. Andrei, go. Hurry. Nå er vi backstage, som de kaller det. Eller som vi i Norge kaller det, midt i fuckings bryllupet. Jeg vil dere alle det samme og det beste, at dere var veldig mange barn, og at dere alle hørte. Det viktigste, jeg vil dere alle det samme og det beste. Justin Bieber, Justin Bieber, Barbra Streisand. Etter å ha spilt Janim, blir vi som det naturligste ting gjester i bryllupet. Og to gutter fra Fana får oppleve brudevals med pyro og lasershow. Blir det rørt her?
Brudeparet feires på tradisjonelt kirgisisk vis med roping og dansing til røde og grønne laserstråler. Det var intenst. Hva i helvete var det som skjedde nettopp nå? Underholdt vi nettopp i et kirgisisk bryllup? Jeg tror vi gjorde det. Det er det sykeste jeg har vært med på i mitt liv. Vet du hva? Jeg begynte å grine når de danset. Jeg var ikke forberedt på det, men plutselig bare renner tårene ut. Det var sånn 3 minutter siden vi satt i bilen. Det var så vakkert med de plush-greiene. Laser og pyr. Når de danset i den balladen med laserlys, det bare raknet det for meg. Spill i bryllup i Kirgisistan. Check! Ilja har endelig skaffet oss et sted å spille konsert. Han er i full gang med å lage en kirgisisk poster til oss. We are printing our posters. You'll see. I think it's really great. Nå er vi på vei til Ilja for å hente plakatene som vi barnlager. Og jeg er så spent. Ja. Hei der, Ilja. You have the posters? Yep. Yep. Okay. Okay. Give it to us, boys. Yeah. Oh! Yeah! Look at that! It's fantastic! I try to be absolutely original. My friend! And hope that you enjoy of it. Poster. You are amazing. Yes. Har du sett noe så fett noen gang i hele ditt liv? And now I'm just full happy. Oh, yeah. When they enjoy too. This is the best thing I have seen in my entire life. Wow. Ilja oversetter det som står på plakaten, og endelig får vi vite hvor vi skal opptre. What's the Aroma Pizza is the name of it. Oh, it's the name. So it's and that's Russian name, the center. Ilja, I thought we were playing at like a concert place. Is it like it's a pizza place? Not only pizza, they have a sushi, they have a second dish and soups, of course. Is it a restaurant? Yes. We're singing on a restaurant? Yeah. In one of the, I think not so luxury, maybe, like you know, you named here. A bad here. Restaurant? No, not bad. But I think some middle. Okay. But not expensive. But it's a big restaurant? Not so big. Not so biggest. Okay. And our star singing there, what do you want, guys? Yeah. It's not only pizza place. We're going to Bella Napoli. Aroma Pizza. That's fantastic. Yeah, you began just Bob Marley. He begins from cocaine bars, you began from pizza place. Okay, so it's not like a big stage with a lot of public and... No. Just maybe, but I put a create event in Facebook and post it on Twitter. Okay. These photos. And more than 30 people in 1 hour say that they won't came. They won't came. Yes. They want to came. Okay. Fantastic. Okay. Fantastic. 30 people wanting to came to the just pizza. Just 1 hour. That's okay. It's okay. Хорошо. Elsker livet mitt. Vi skal opptre på pizzastang i Kirgisistan. Woohoo! Moskovic! Supermaskina! Promoteringen for pizzakonserten er i gang, og vi henger opp plakater over hele Bishkek. Ilja har fikset et intervju i et av landets største radioprogrammer. Vi synger hitten vår og reklamerer for konserten på Aroma Pizza. Браво! Это просто круто. Это просто круто. Really, I'm shocked. Will you give out autographs and make pictures with fans if they come earlier on Saturday?
We will even sign breasts. we even sign boys' breasts. И мальчикам, и девочкам. I really want to get some feedback from Kyrgyz audience. So if they can send a text message to my phone number. Bård kringkaster nummeret sitt, og responsen kommer umiddelbart. Are they texting you? Yeah. What are they? You have to translate. Good morning, how are you? Прелестня песня. Алло, девушка. Thank you. Did you like the music? Yes. Your single is very, very good. Oh, Rahmat. До свидания. До свидания. Yes! До свидания. Nå har vi så major breakthrough her. Men se her, så sykt. Liksom hele inboxen full av russisk spektakel. Kyrgyz. Hello, my name's Aika. You my superstar. Yes! Veldig gøy å ha det svart på mitt. Believe in you, cause you are famous. We are famous. What about the mission? To be famous in Kyrgyzstan. We are Kyrgyzstan, and we are fucking famous. Jeg får gåse ut ennå. Der og da føler vi at vi virkelig har klart det. Om så bare i ett sekund, så er vi faktisk big in Kyrgyzstan. Nå skal vi snart på konsert. Og nå driver jeg en russisk dame og vasker slash lugger meg i vasken til Vegard. Det er vår siste dag i Kyrgyzstan, og reisen nærmer seg slutten. Konserten på Aroma Pizza er siste stopp. De to hobbiter inntar vi scenen. Kyrgyzstan! Hvor store ble vi egentlig i Kyrgyzstan? Vi laget en hit, vi spilte på TV, for Childs i park og folk i bryllup. Laget musikkvideo, fikk SMS fra fans, yes! Og gjorde Bård som ny med krøller. Alt i alt ble vi større i Sentral-Asia enn vi noen gang kunne drømme om. Men ingenting teller større enn møte med Big Boss Sasha, tolken Maya og Ilya med sine crazyable utsang. Now I'm just full happy. Og som Hemingway ville sagt det, det har vært en reise. Eller som Ilya Lukasj ville sagt det. Time machine, it's not so easy like we usually think about car.